Og I begynnelsen var det nå mye til å ha en heimasøye. Våre opplysninger nå går og hamlet til folk vidt av søyene, var til eisene nå godt. Trobeleggingen at nå godt ikke nå godt langer. Og det alt online, folk får at det opplysninger av telton, telefonen, iPads og hologrammen. Haha, kanskje ikke hologrammen, men de skiljer hva de mener. Trobeleggingen at ånekker heimasøyer nøkter ikke tørven til noen brukeren, tar man så få opplysninger av færtelefonen og bruker revisjonstrobeleggingen og leserbeiken. ReadSpeaker gjør det lett og kostnadsfritt å få alle heimasøyer og smarte telefoner og lese teksten helt bokstavelig. Hvert få linjer av gåte brøyder teksten i halvdet til et helt annet oppdivelse. Ved en yngste rød, midtlende rikve av tungomalen, her midtelen eisen nødje førske røttene, innsett kåtene, og så klart. Nå hever du en tale av heimasøyer. Talen klar at lese hver fyr du brøyder teksten. When your user clicks the listen button, ReadSpeaker collects the text, produces the audio, and streams it to the user, all in a fraction of a second with nothing to download. It just works. Du har brøtt støv tøyne nå godt til ikke være nå godt, så tøyne kommer når en ReadSpeaker. Vil du tjene ødelen visskifte folkene og ødelen telton og ødelen smarttelefonen, så be å få prat vi okken ui det. Vi vil her helt stort vise hvordan tekster og heimasøyen kan leses opp. Vi har gjort en dømesøye vi vinnermaleransøyene, hvor vi har lagt en lortaknapp inn. Da trøst vi han, så vil teksten lesen opp. Entavale vi paimuntru og tuvovate konomerat stola under budskapar vötstorkläge nu och sakne. Fyra att tecknas kräftspråk att radörten och tört vi omvuxne och brunta en länk på jarvinnor. Vi stekker her, og her har vi mulighet for at stille en gjerne for andre ting. Vi kan stekke av, vi kan halda fram, og vi kan stekke opp lestene. Vi kan sørge hvor lenge tog vi brukt om å lese det opp. Og vi kan stille ljøstyrkene. Og vi kan også prøve oppsettingsene, så vi kan få okker egne innstilling. Hvis stillinger vil gømte av teltene. Vi kan brøyta lidmerking og velge at begge ord og setning skal lidmerkes, eller ena setninger, enas ord, eller unge lidmerking. Vi kan velge at vi viser eller gøyma en pop-up-knapp som vi kommer til. Lesetortleggen kan stilles til sent, mye eller kjøtt. Men jeg bare har bruk for å lese en part av teksten opp, så kan vi markere at den teksten vi skulle ha listet opp, og trykke på pop-up-knappen som kommer her. Vi pleier karbon. Av hentan bokken og vi trykker vinnene i førjon at stabilt rundt alle er preka visskjene av og første i førjon. Hette mulighetene vi ReadSpeaker oppleste av heimasøyen. Men heimasøyen ofte en online sjøl, som man godt kan ha bruk for å få lise opp. Vi tar et litt av det her, en PDF-file. Det kan være PDF eller Word. Og jeg kan så velge å få en listen opp. Og vi får et PDF-skjell fram her. Og vi kan velge omkring tekst her. Nå skal jeg velge støven. Klikker jeg her, så vi kan lise opp. Du skapar lia støvan og i heimen og ned i løtene med verste av futtarkreppene. Og i en og noen budskapet som fullføres skal verster dette. Så skal det leses opp, og vi viser det i løtene i layout-vising. Man kan nesten velge tekstvising, for det som man bruker for å sitte større staver. Etter ikke brøyte oppsettingsene til å stille munntørv. Vi kan stille lesekleika. Tungmål og velmynton, oppleste økje fra museklik til sujende, eller økje. Vi kan velge hvordan lidmerking skal være av setning til ordren, og i tekstvising kan du velge tekstutkjønt, støtt og tekstsni. Og dette kan eisen gøymast på samme måte som i ReadSpeaker kan dette gøymast i docReader eisene, så det blir gamt av teltene. Av samme hatt som vi tar online sjøl, så kan det være online formularer eisene,
Og der kan vi eisne få disse opp i en funksjon som heter formReader. Jeg vil vise hvordan det rikker. Det kan vi online formulere hver vi inntil spurninger vi setter til brukeren om at skrasette seg. Vi tror det her. formReader activated. Dømi her enskon, men det fast eisne av førskon. Da jeg klikker nå her, så vil det som skal fyttes ut her, det vil ikke opp og spyr etter tog som skal skrives inn. Enter first name. Jeg skriver hans. Og da jeg klikker av neste feltet, så vil dette her lyse opp som jeg kan ha skrivet. You wrote Hans. Enter last name. Nå blir det etternavn. Klikker vi gjøre. You wrote Ericsson. Enter email required. Hette en veldig lattig timen som jeg har bruk for jeg skulle skrive inn online formulare, utan jeg skulle be om hjelp fra øren. Hei, jeg eiti Hanus og i løtenem statur i Svørøkje. Jeg i tangnutja teltotellan, som i gjer. Jeg og siste min Hanna og Atlante tøka av tikkun til tjeneste kommande hest. Ta hava tid møvleika at velja mittel mannfatgarrøtt og kvinnerøtt og vilja vi kunna lesa opp teltotøka en tekst fyrir tikkun. Vi kunne ta eisne brukas til atlanutjare tøkne, iPhone, iPad og luknande. Vi gleder oss at koma til farjar og få tikkun blinto, sjånvaiko og lesevaiko til viner. Vi tar rast.